Da har vi vært på Storehaugen. Her I... Hva heter det her igjen? Lærdal. I Lærdal. Som 950 meter over havet. Og nå har vi lagt ned på en egen ferd for å komme seg ned fra denne plassen her. Vi valgte å droppe stien tilbake for å få litt utfordringer. Vi jo tross alt menn, så vi tar denne utfordringen her på strak arm. Du klar for det, Patrick? Altid klar. Jeg må ha en klatresnus, først og fremst. Jeg ble litt... Jeg ble faktisk litt skjelven I buksa nå, etter den der... Etter jeg datt I den der, gjennom den jævla mosen her oppe. For det var jo masse stein, og så var det bare dekt over med mose. Og midt imellom den så det ut som det var berg, liksom, eller stein. Så man trødde der, så gikk jeg tvers igjennom, og... Skrapa meg litt sånn her og her, hist og pist. Men, back to my folk. Hold it in state.
se på byggesverden, det var så jævlig rart. Hvis man bare gjorde sånn, så ser man hele den der svære sverden bare. Nei, så gikk det ikke. Faen, glem det. Fy faen, jeg trodde vi skulle ha vært kommet lenger nå, altså. Ja, men. Vi har gått i... Skal vi ha gått en time nedover? Ja. I hvert fall. Og... Det er jo like høyt fortsatt. Faen, også. Porten begynner å bli brattere, da. Ja. Det er sånn som menn gjør. Ja, det er det. Det å høre fossens buldring er mektig, men la deg ikke lure. Får fossen en sjans, så drep den deg. Det er jævla camel toe-en, altså. Jævla camel toe-sko. Satt seg fast ned i mellom. Vent da, jeg kommer hjelpe. Ja. Det er så bra, altså. Faen. Det var ikke de mest praktiske fjellkalosjene. Her var det en så aggressiv plante. Ja. Den var full av pigger. Det hørtes ut på å være en stein på rass der, hørte du det? Hæ? Hørte du bare skikkelig noe? Og rett bakover, sånn. Hæ? Nei, hjørma lukta mannfisk. Fy faen på det lukt. Jeg likte egentlig å bare skjølge meg i kosten. Nei, det går bra. Jeg må bare ha med en liten klatrepri. Kan du gjøre noe av den?
Jeg visste ikke at jeg hadde den. Skal du ha? Oi, oi, oi. Det ren mørkeblad. Fikk på at du vil ha en liten bit. Det var godt. Men hvis jeg finner snusen, så tror jeg denne turen går dårlig. Da. Valnøtter. Skal vi se. Der. Oi, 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 det er det godt. Det er så jævlig glatt her. Nei. Au, au. Jeg fullt av faen. Jeg fullt av brennesle. Men det må du passe på. Akkurat her det masse brennesle. Går det bra? Ja! Au! Fy faen! Det er så jævlig med at det er så glatt, og så har du bare sånne råtne buske. Ja. Kun det å holde deg. Men der ser det også jævlig bratt ut der, da. Det er helt for jævlig terreng her, da. Jo, fette bratt og bratt. Fy faen. Sjekk her. Fy faen. Det er sånn her det kan gå i et sånn her terreng. Hvis man ikke passer seg. Shit. Det var litt kult. Nå blir vi nærme oss, for man ser husene her og sånn i hvert fall. Og vi er heldigvis i livet. Faen, jeg trodde et øyeblikk der det skulle gå til helvete. Men nå har vi faen meg klart å komme oss rimelig uskadd ned.
bara lite sån uppripa och lite brännärsle I rävsbräcka, men det har gått bra. Så nu ska vi ner och få oss grillmat. Nå vi ned snart. Nå det bare et par meter. Hvor? Faen, jeg blir full av hjørnet. Kanske vi kolla där borta där det är lättare. Där är en sten. Ja. Och bränner sig! Sista röftansträngelse. Det går ju snart. Det går bra. Fy faen. Da vi tilbake I sivilisasjonen.